Jeg er usikker på om den kosten virker, men har du gått hål på kåsen på? Vi får prøve om kosten fungerer. Prøve kosten virker. Hvis han er dårlig, så er det bare å boke han litt, så pleier de å mykne seg opp etter en dag. Da tar jeg dette med meg, og så flykter jeg ut på kjøkken. Thank you.
Hei, Andreas. Hallo. Hallo, Andreas. Nå har vi fått hele rommet for meg selv. Skal vi ha det andre strøket? Rullen går fint rundt, men det blir litt mye maling på. Nei, Andreas. Dette er isolasjon enn hva? Ja, jeg skjønner det. Er det mange dager du har igjen? Det blir stream i helgen, men jeg vet ikke helt hva som skjer. Jeg bare... Nei, Andreas. Dette har ikke fått svar på hvordan jeg er fett enda. Jeg vet ikke hva tid jeg er live i helgen, men jeg klarer ikke å følge en fast plan over to dager, så da... Jeg må bare sette det på streamen. Jeg var på Big Bite i dag, og så... Det blir ikke mer middag på meg i dag. Så hjelper jeg Brutus med å male siste dagen han har å male. Nå er han i gang med å male kjøkkenet. Og stua. Så jeg sa jeg tar strøk nummer to her. Så nå er det ikke... Det eneste jeg får gjort i dag, det er... Hvis streamen skulle gå dårlig, så blir det å få den opp igjen. Da blir det pause, og så blir det pisspause, eller så... Maler jeg så lenge jeg gidder, men jeg... Jeg kommer til å sove tungt i helga etter dette. Men det er ikke en grunn til å ete usunn, for hvis du eter store mengder sunt når du har sånn fysisk arbeid, så sover du så ekstremt godt. Selv om du kan ete søppemat og likevel holde av vekt, da. Men jeg fikk tilfeldigvis øya på dobbeltklipp på Big Bite siden jeg hadde vært der. Nei, Andreas, det sitter jeg hengig av her. Det har jeg sjeldent giddet og lagt. Og det har jeg ikke lagt etter jeg begynte å streame matlaget, men det... Lagte en veldig enkel lasagne som... Jeg skal ha til en litt mindre form til. Og det var i fjor. Ja, det gidder jeg ikke. Ferdige greier. Jeg må bruke kosten her. Skal flytte bøtter til hjørnet også. Tror jeg det er en greie mengde som skal jeg bare... Oi, det er veldig klattete. Ja, dette er jo ikke 6-årig maling. Ja, jeg tenkte det. Det kommer ingen i chatten hvis jeg ikke snapper. Men det var... Han var skert. Han har moderator.
Men han har ikke garantert for at han kan være her så ofte. Han har forklart hvorfor han streamer selv, han jobber, han ser på andre stream. Hvor var hun nå? Nå skal jeg bare... Den mengden mat, så må jeg bare... Hva lager vi her, da... Kommer vi bort til noen år, så jeg riper meg en gang, men det er på grunn av maling. Kanskje kan jeg ha mobilen. Nei, det vil han ikke holde seg. Jeg må bare ha mobilen der, så får han holde seg.
står det ute til da? Nei, han er i kjøkkenet. Han maler i et annet rom, jeg har ikke tid til å male opp på hverandre i dag, men må bare... Må bare jobbe for oss selv i dag. Dette er siste dagen med malestream, så du må male bare nyte av det. Det blir... Hjelper Brutus med det jeg får tid til, så får jeg male resten. Det begynner å begrense seg med hvor lang tid igjen før leiligheten skal legges ut for salg. Og det du kan ikke ha visning her nå. I morgen blir det ikke stream, men jeg kommer til å gjøre andre ting i morgen. Så kommer jeg sterkt tilbake i helga. Men jeg kommer til en skikkelig rydding på lørdag, for nå er jeg så lei av å rydde at nå. Nå kan jeg ikke utsette noe lenger. Nå skal... Nei. Jeg holder på med noe som jeg ikke skal røpe enda, men jeg... Må... Jeg begynte på det i dag. Jeg begynte på det i dag. Og så tenkte jeg at jeg får komme av klokka 7, men kom før 6:30 i stedet for. Så Helga da, det blir ryddestream, og så blir det en matstream, tror jeg. Men det blir siste ryddestreamen som blir omfattende, for nå skal... Hvis det er noe privat ikke vil filme, så legger jeg bare kameraet litt vekk, så det er hele stua, hele... Kort og hele sovrum og alt skal... Det skal systematisk ryddes, men det er mulig at jeg begynner midt på dagen. Må bare gjøre klar til... Bare ha en middagsplan klar først. Og så fant Brutus en annen plass. En billigere plass å legge i der det er godt hjemsøkt i Sverige. Jeg husker ikke hvor det var, men det var en halvtime eller noe sånt med bil fra Oslo. Det blir mye lettere å få til, det blir billigere hvis det er så bra som vi... Hvis vi kan få hele hytta for oss selv, så det... Så... Jeg setter ikke sammen, Brutus, fra deg nå. Jeg skal ikke flytte med Brutus. Jeg har ikke hatt noen planer om å flytte til Sverige, og jeg har ikke tenkt å... Det blir ikke noe å flytte til Sverige nå, i hvert fall. Jeg kommer ikke helt opp sånn til nå, så jeg bare maler sånn opp og ned. Jeg klarer andre strøker, så håper jeg at det gjør godt nok, men jeg gjør det... Jeg skal bruke opp på malingen her før jeg heller opp igjen. De som tror det er fort gjort å pusse opp er på rett kanal. Helt rett kanal.
Jeg trodde det skulle være litt mer fort gjort før jeg kom. Har du noen gang prøvd rustspillet? Brutus spilte Rust i en periode. Det var på tilbud flere ganger, men det ble aldri til at jeg kjøpte det, for det er litt mer tidkrevende enn det passer meg når jeg ikke spiller på en stund. Jeg må ha noen til å passe på hus og for meg, og legge ting inn i skapet. Hvis jeg skulle være vekk litt for lenge. Andreas, har du prøvd Rust? Hallo, Nadeli. Andreas, jeg har kjøpt skalastene snart. Nadeli, god kveld. Nadeli, sett alt bra med deg og TV-sindret? Ja, jeg står til med maling. Nadeli, sett hei og slei, Andreas. Her var det på tide å male. Hva sa du? Skal du finne å male? Nei, jeg sa jeg var på tid å male. Jeg, Andreas, det tar tid med å få svar på PCR-test.
Nadien gikk det lurt å spise noe uansett av Klei Andreas. Klei Andreas, det sang. Må ikke la være å gjette seg om du er syk, det er for dumt. Den veggen er ganske hvit, der er det ganske hvitt, men... Ikke med tanke på hva jeg skal gjøre i stedet for å streame. Men det blir første innspurten i rydding, og så i stedet for å streame i maksinnhold en time. Så la jeg være å streame oppvarming, og så... Får jeg styrt kvelden med oss selv. Så kommer jeg sterkere tilbake på lørdag, og da er det siste store ryddinger, fordi det er for mye sjekkinger og bukser og sånt nå. Nå har jeg bestemt meg for å se opp fast bredbånd. Når bindingen går ut i april, så er det oppsigelsen ut til mai. Men jeg kommer uansett til å ha 100 GB på abonnement, også ubegrenset, men ubegrenset kvota, men redusert hastighet etterpå. Men jeg får bare se hvor langt jeg klarer å streame med det for en... Jeg skal teste etter den tiden, om det er bedre å koble ruten til PC-en med 2,4 GB, sånn at forbindelsen ikke bryter. GoPro brøt med ruteren. Sist skulle jeg streame med 4G, men det var da skulle jeg reide. Det nytter ikke å bruke noe annet enn 5 GHz på den plassen jeg bor på. Nå har jeg sett kanal. Og så håper jeg at jeg samler fast bredbånd minst mulig etterpå. Jeg lovet en konklusjon som fortsatt er på Facebook at jeg vil ha det inntil videre, men da trodde jeg at jeg skulle få eventuelt et år til, men det får jeg ikke. Det er ikke tema. Klart å mase til slutt om å få et år til, og det er siste året. Og det er dette året, det.
Men en utgift nå på 539 kroner og 25 øre i måneden. Negative? Klei Andreas, det skulle være påvist covid-19. Klei Andreas, det står det. Ja, da er en fordel for meg som streamer, da har du... Da er i hvert fall en i chatten som kan holde den gående. Jeg har vokst sikkert opp denne malingen i dette rommet. Med spars på malingen. Nei, Andreas, høy, jeg vil se på deg. Han la veggen i malt nå.
Er det mye malingen i den bøtta? Jeg putter litt på roppen. Nå får jeg bort den andre. Det kommer til å bli en del maling til over. Nei, Andreas, hvis du kan underholde meg når det er isolasjon. Ja, jeg prøver. Om jeg kan det, kan jeg nå hvis jeg vil. Hvor er det i skaftet? Står rett ut i gangen. To veier med døren. Du har åpningen. Ja, jeg ser når du sier det. Hallo, statusen. Dette er i andre strøk i vindfangen. Ja. Thank you.
hva har dere igjen å gjøre nå da? Her må tre av strøket males, nå holder jeg på med andre strøket. Meste av andre strøket er ferdigt. Nei, Andreas, det er hvordan finner ut hvilken covid-19-type. Nei, det er bare å spørre det. Har han covid? Ja. Det blir bra. Ja, men dette er siste dagen han har på seg til å male, så jeg håper på å få gjort... Hallo, paketten. Jeg håper på å få gjort mest mulig nå, før jeg... Så nå blir det maling konstant. Men går jeg hjem nå, så sovner jeg ikke før ett eller to likevel, så da. Ja, det er stress, men... Det er kjekt for meg som bare hjelper til. Det er ikke... Nei, jeg bare streamer hele natten, det. Men jeg vet ikke hvor mange som ser på norske stream natt til fredag. Skal du tørke i to timer? Ja, jeg har hatt det, jeg, så det er... Hva spiste du? Big Bite, dagens 30 kroner hvis du har appen. Jeg trodde det varierte på 30 og 35 kroner, men så plutselig. Åh, du har appen! Måtte slå det inn på nytt 30 kroner, så... Er det dere bare en gang, så bruk appen, sparer du 5 kroner. Hvis du kjøper dagens. Er det stor forskjell på de to? Vi har ikke Subway i Haugesund. Vi har Big Bite i sentrum, og så har vi Big Bite i Oasen. Vi går på Big Bite i Oasen, det er ganger sånn. Ja, gjorde sikkert det. Hvis det går fort, så er det kanskje det. Vi har bare Subway hos meg. Ja, du har jo ikke noe valg. Ja, det var det borte opp igjen. Nei, Andreas, hvor lenge er du inne i dag? Så lenge det fortsatt er noe å male, og foreløpig, så ser jeg ikke enden på dette. Paketten ses har brukt oss tilbudet deg en kopp kakao. Nei, men det får vi ta... Det får vi ta når kjøkkenet er trivelig. Nå ser det ut som et bomberom. Jeg glemte ut at jeg hadde lagt den opp på båsen. Måtte være på plasken som ligger her.
Har du vært på jobb i dag? Ja. Det har jeg ikke malt, ser jeg. Du må jo flytte mobilen sånn at jeg ikke risker å dryppe maling. Høytånd driter jeg litt i. Nå skal jeg ut og handle en tur. Ha det så lenge. Ha det enn så lenge. Den høytånd tåler det meste. Jeg mistet den i singelen. På Doffival, en eller to ganger. Det lurer jeg på. Nei. Flei, Andreas, så blir man ferdig med det. Ja, for å si det Andreas, det står i meg noe vann i hvert fall. Ja. Jeg drikker 1-2 liter vatten daglig. Alt etter hvor mye jeg heter. Og aktivitetsnivået. Okay.
Jeg vet ikke om han har vært der med en trippeltrumf i dag. Nei, faen, det kan ikke hende her, det er sånn isolasjon. Ja. Jeg tror jeg er ferdig med andre strøket her. Ja. Jeg vil bare begynne på sovebordet. Det store sovebordet. Hva er klokka nå? Lurte jeg på. Hvem er det som er klokka? Hva er klokka hos deg, Andreas? Klokka er 8. Det ble litt rundt med skaftet. Ta bare... Man la midt på veggen. Det var snakk om andre strøket klokka 22. Jeg må spørre han om han kom tilbake, men han har ikke tid til å spare. Svare så mye.
Hvor mye strøm har du på mobilen? Det vet jeg ikke, men jeg bryr meg ikke. Han var 80% når jeg startet i dag, så jeg kan streame av til midnatt uten å tenke så mye på det. Jeg driter i det der nå. Nå er det maling. Så får vi ta sykdommene etterpå. Jeg tror det er mange andre som kommer til å gjøre det. Håndverk, det må jeg streame mer av. Og gjøre det generelt. Ja, det blir en rolig sykemelding for deg da. Tom? Den? Bøtta er ikke langt ifra tom, men det er litt igjen. Kom oppi her da. Den ble tom etterpå. Så må du miste ut den andre. Ja, da kan du begynne å vispe den andre. Så setter jeg den ned her, så
Jeg henter den andre. Og det skulle ha vært... Har det fungert å riste malingen? Ja, det er jo det du gjør på butikken. Er det dyrt med ristemaskinen? Det er det garantert. Sånn som vi har på butikken, koster seg gang 20-30 000. Legger vi den på lokket. Hva er det? Så har vi dagens middag for deg nå, frukost. Jeg har spist pasta carbonara. Det holder. Nå må jeg stå der og renne av, så skal jeg gå og skrive den. Jeg skal spørre når han kommer tilbake, om hva han sa. Hva var det du sa at du hadde til middag? Pasta carbonara. Fra Rema 1000. Kostet 69 kroner for en kilo. Normalt sett pleier jeg å spise henne over to dager, men i dag var jeg ikke sulten at jeg spiste hele. Det er jo Andreas, det er varmeturen i ovnen. Varmer du den i ovnen? Mikron? For det går fortere. Hva kalte du det for? Tid er penger.
SARS-CoV-2. Klei Andreas, ses den covid er her. Oi, jeg har jo ikke så lett å male, men jeg får jo aldri så ut av det. Bare ta med meg bøtta og... Fylla igjen de sitasjene på veggen. Skal jeg bare ta strøk over toppen. Slutt. Minket det på maling. Funker det greit med lys på da her? Jeg vil tro det blir litt mørkt på kamera.
Det er bra lys, ja. Jeg kom til å samle internett her, for det er helt fantastisk, men det jeg har hjemme, det fungerer dårlig på grunn av trådløst. Og jeg kan ikke ha kabel på GoPro'en, så det er ingen... Det er jo ikke noe jeg får gjort noe med. Og skulle jeg ha et kabel på GoPro, så hadde det vært vanskelig å bruke det også. Det er derfor det bare er trådløse, for da... får du bevegelsesfriheten du trenger. Men det er 2,4 GHz og 5 GHz. Men neste gang først skal jeg spørre etter Wi-Fi 6-teknologien. Det bruker eksisterende 2,4 og 5 GHz, og det er mye bedre. Det er dyre, men jeg skal likevel spørre om det. Og må gjøre ruter selv, så får jeg bare se på hva som muligheter jeg har. Ja, her er det tapeten utslitt. Skal male meg tilbake dette. Så tar jeg toppen. Nå er det tilbake til skaftet. Nå skal jeg måle toppen og den veggen. Den veggen er nå ferdig, så er det rundt vinduet her, det er sånn snø det ute, så nå...
Au. Det er et uavtrykken her. Hvordan er det klart? Det... Hva er det strekk? Hva så du nå? Jeg har malt et strekk. Den veggen er ferdig. Med et strekk. Vi har begynt på denne veggen. Det er jo tegn på at han er der. Ja. Når du kjenner at ryggen er der, da har du han på plass. Han er klar for utkikken. Det blir lange natt på deg. Hæ? Det blir lange natt på deg. Ja, jeg gruer meg. Jeg må på jobb klokken 6. Klokken 11 kan jeg holde på omtrenser da. Jeg må ikke nesten bare legge meg. Men yttergangen, den kan jeg egentlig ta et strøk på i morgen. Og så får jeg bare få hans snekkeren til å komme på søndag og så skyte listene. Så får han bare skyte listene i det yttergangen etter de har vært her. Det går det jo.
Og jeg behøver ikke være oppe til å gå ut av jobben. Nei, det... Men hva er det da? Nå kan jeg se at de gir meg sparken, at jeg kan slutte tidligere. Gjennom i sparken, kan jeg gå på dagen. Du må nesten være våken når du jobber med tegninger. Jeg merker at det er lettere å sove etter mat, men det er mye tyngre å stå opp. Akkurat som du har trent litt for mye dagen før. Jævla skjoldete på stua. Man burde jo egentlig malt det i helg og så begynne på dagtid. Man hadde hatt skikkelig dagslys. Må man male. Det er jo gunstigere å male når du har skikkelig lysforhold. Merket jeg vindfangene at noen plasser var det veldig vanskelig å se hvor jeg hadde malt, andre plasser så jeg det med en gang. Ja, men det lyset som er i vindfangene er jævla dårlig. Den dypere er jo egentlig ikke vitt. Det var en mening man har for å lyse opp noe, nemlig mer på den partylyste den der. Med at man kan skifte farge og sånt på andre mobiltelefoner. Det er bare å ha festtimer da, når du kan ha diskotek i vindfangen. Det er bra lyd i høytalen med matte. Er det ikke sånn at det uansett krever minst to strøk? Nei, jeg håper på at alle kvite veggene ikke krever det, på grunn av at de er samme farge i bunn og grunn. Jeg ser nå i malet at det er veldig vanskelig å få det til å se fint ut på et strøk. På andre strøker så er det akkurat som malingen i jobben selv. Ja, det er bare at de har ikke tid til å ha to strøk.
Jeg skulle ha begynt med dette her for lenge siden med malingen. Det var en annen vei som skulle hjelpe meg ut til en punktet. Men det ble det ingenting av? Ja, jeg ventet og sånn, jeg kan ikke denne helgen nå. Kan neste helg, og så ok, nå tar vi den neste helg, og så når den helgen kommer da, så jeg kan ikke denne helgen likevel. Jeg prøver å finne ut og se hvilken påvirkning. Jeg, Andreas, dette er her. Ja. Det er på domikron. Det var det som skjedde når du spurte meg om jeg hadde tapetsert før. Han kom aldri, han kunne neste helg, og så når den helgen kom, så kunne han ikke likevel. Ja, det er mye sånt når jeg er avhengig av å prøve å hjelpe folk til alt det der. Jeg kan neste helg, og så kan det ikke neste helg likevel, og så blir det kanskje du dreier ut litt, og så hei, plutselig så har du dreier ut for lenge. Har du ikke noen gang tatt PCR-test? Ja. Men den var negativ. Det er ikke rart. Du blir lei av Haugesund da, når det er sånn at folk med labu de siste liten hver gang. Gang på gang. Det er kjenningen jeg har. Jeg tror ikke vi runder meg om mamma kommer på fredagskveld. Nei, vi kan ikke vaske på lørdag allikevel. Vi må ta det på søndag. Da har jeg stresset ræv av meg for å få mat sånn at vi kan komme og vaske på lørdagen. Jeg er så lei av å rydde nå at i morgen så... Nei, ikke i morgen, men litt i morgen så mest på lørdag. Da er det full rydding. Da skal alltid et system som fungerer. Det er ikke stresset, du har jo blitt et år på deg. Og han har sagt at du kan bo ut januar 2023, så kanskje han gir ut deg før. Det er kun hvis du selv vil at du kan flytte ut før. Den tanken slo meg at jeg så tilfeldigvis i klesskapet at det var, lå en topakning med sokker. Tusen takk for follow. Jeg fant flere sokker å legge ut på Finn. Da tenkte jeg, nei, nå må jeg bare bli helt ferdig med dette, for det dukker stadig opp nye ting. Så nå er det 60 annonser jeg har på Finn. Jeg gikk de bort, og selg det, Uri. Selg det. Hvor lenge ikke du har en annonser ute da, før du driter i det og så... Hvis jeg flytter, og det tar for mye plass, så... Gir jeg det til Fretex, eller hvor enn det blir av? Jeg solgte rekka med stoler i går. Det lakerte som har hatt en del rot oppå seg.
Det ble hentet i går. Eller... nei... ikke i går. Må vi ha foregås eller noe sånt, men det var... 50 kroner inn. Det er ikke Bluetooth, det ligger i navnet. Hva er du sammen da, Johan? Er ikke Bluetooth en giga handbjørn? Ja, vi har jo en kvar med en svære bjørn som er Twitch-logo. Det er kveldsmat til Bluetooth før du kjører hjem. Nei. Jeg har etter noe mer i dag. En kilo med pasta carbonara for å holde. Nei, det er en stor bjørn. Som har blitt i farme med en rev. Andreas, det snakket til Tindre der. Ok. Nei. Jeg prøver det ikke etter ikke til klokken 6, ikke? De sier at jeg skal ha bra forretning. Nei, hva faen. Men så blir det alltid noe sloper innimellom, uansett. På etter til klokken 6. Hvis det blir noe etter ikke til 6. Snop, det er... kaloririkt, men det gir ingen mettetsfølelse. Det gir ingenting egentlig, mer enn fett på kroppen. Graffiti? Nei, dette er maling av en vegg. Så at veggen skal se noenlunde samme farge ut. Jeg har vurdert en periode, og så får han Arthur Dileif, eller hva faen han heter. Hva er det for han? Nei. Han har malt en del underganger og sånt her i Haugesund. Han driver med sånn graffiti. Tror du han som har malt en onkel Skruve-greier nede i byen og sånne ting? Jeg spurte han hva han skulle ha for oss å lage graffiti på denne veggen her. I sånn Super Mario Bros-stil. Men han mente at den jobben ble for liten. Så det var ikke vits for ham å gjøre en så liten jobb. Onkel Skruve er Pokestop. Ja. Jeg vet hvem som har fått det til å bli Pokestop på, ikke? Den ene av det er han som heter Myge. Erik Myge. Har du lyst til å ta det der nede, så kan jeg ta oppe. Ja. Det er litt bedre for ryggen min. Da kan vi bytte plass. Så jeg har tatt nede frem til stikkontakten om den. Så har jeg tatt ned heften, ser du? Ja. Nå ryggen min holder på å ta helt fred. Hvis du flytter deg litt, så får jeg tak i mobilen. Så kan jeg lese av chatten her. Det var ikke noe med skjoldaveien, eller skjoldover, eller noe. Blir det vegg uten skjolder? Vi håper det, men jeg tviler på det. Håp med tvil på at det blir vegger uten kjolder. Det kan hende jeg må se med et raskt strøk i morgen. Hvertfall flektvis. På
kjøkkenet er det en del plasser der det trengs stykke opp litt flekken. Ja, jeg trodde det var bare meg som hadde det problemet. Hele veggen nå? Jeg tror det. Åh, fy faen min rygg. Nei, men da får vi bare la det tørke da, for jeg går over og flekker i morgen før han snekker om henne. Klokka er 8:50. Ja. Jeg vet ikke hva vi skal drøye på frem til det klokka blir nok til å så eventuelt ta andre strøket. Og det blir ikke før i 10:10 år. Og da tror jeg bare å kjøre hjem, for det er ikke bare å kjøre når du er dødstrøtt heller, men før 10 er innenfor, men nei, jeg ser noen kjoller her som jeg i hvert fall kan drøye det med. Jeg tar den i morgen rett ut til jobb. Åh, fy faen. Sliten under den nå. Ja. I ryggen i hvert fall. Da skal jeg ta den malingen i hvert fall. Så vi gjør det akkurat samme måten med maler ruller. Men vi må ta dem oppi. Ja. Her er du nesten ingenting og... Nei, men da lar man bare ligge. Ja. Lord Johnny. Er han fra Haugesund? Så jeg kjenner en som kalte seg for Lord Johnny i gamle dager i Haugesund. Hvor er... Kan man gå til vasken? Nei, jeg regner med det ble mye syting av moren min. Jeg vet hva faen, hvor la hun til det da? Her. Enn så finner jeg det, eller så finner du det. Jeg har filmet nytt.
Jeg er veldig glad i nudler, men lenge siden jeg har kokt det. Jeg har bare prioritert andre ting som er litt... Hva sa han da? Du var veldig glad i nudler? Ja, han spurte oss om vi er glad i nudler. Det gir deg nudler, takk. Er det noe som du må spise på stream? Nei. En gang. Dette var spørsmålet. Ja, det er gøy med nudler en gang innimellom. Det er lenge siden jeg har kokt nudler. Hvor lang vant den var? Der. Hæ? Hvem er det du snakker? Spør han, sier det til noe Lord Johnny. Du ser ut som du er glad i mye fisk. Han har jo ikke sittet, så det må jo være meg. Er ikke du så mye fisk? Nei. Sånn. Men du må spise den på stream, sånn at alle ser deg når du spiser den. Hvor sterk er han? Passelig. Ikke sånn supersterk, men han er sterkere enn en piss, eller sånn litt sterkere. Jeg kunne fint spise den. Jeg har to. Men da må vi finne... To baser, så at vi hiver en rull oppi. Hvordan går det med det? Jeg prøver å ta den opp til uten å røre toppen. Da andre veien først. Nei. Sånn. Så får vi ikke maling på det som rukker den igjen. Nå ligger vi den der, og den andre. Fisk er egentlig godt å spise av det, men det er så jævla kjedelig å lage fisk når du er alene. Jeg synes det er mye kjekkere å lage det på streamen enn å lage det alene, for du blir fått stående helt alene en halvtime med fisken. Så setter vi bare de plantene og malingene ut i gangen. Vi må finne en kåse til penslene. Du har vel en penselbyrå, Halvdan? Ja, jeg må finne ut hvor jeg har den. Jeg har brukt... Jo, han ligger der. Ja, du har fått opp i det. Den malebøtta kan vi bare hive rett på hengeren, siden den er tom. Den rører pinnen. Jeg må legge den opp og lopp opp i en av de bretta her.
jävla kabeln. Då är jag färdig för dagen då, va? Ja. Så får vi bara se när det blir dagslys här imorgon. Om jag inte kollar det så får vi ta ett kärpt strök över för han snäckaren kommer. Han skulle jobba fram till klockan 5. Då räcker jag oss att mala ett kärpt strök över för han är färdig på jobb. Det är listan ska komma. Ja, det är då han ska komma med listan och sätta upp den listan. Så takk med for oss.